Nei, ser vi, Gray bruker skin-taktikker for å slå Ark, men vi vet jo Ark, han ser bare big grapplers. Han har ikke noe annet I øynene enn det. Cammy mot Honda, ass. Fy faen. Ja, ja. Det tøff matcher for Cammy, ja. Mm. Det ganske lett å få Cammy, eller? Jo, det Cammy igjen, altså. Det Cammy sin bedre, men man kan alltid gjøre noe Honda-magi. Ja, ja. Mark har levelet opp masse I det siste med Hondaen sin etter å ha kommet seg til Diamond! Så vi får se her, han tar en liten early lead. Men finner seg selv I hjørnet ganske tidlig. Gray lander en dasher pro. Dasher opp etter light headbutten her. Nei, ikke redd, nei. Det går an å sjekke, men det vanskelig. Hands in hands, selv om det egentlig var fake. Det går bra. Lander på andre siden. Gray lander nesten en utstrøm. Der kommer den. Ja, du ser Gray fisker etter den headbutten her. Går an. Han sitter fortsatt på en V-trigger activate. Går for dasher pro, nå dreper han på neste hit. Ark har ikke aktivert V-trigger enda. Åh! Big Pog! Her kommer V-trigger. Åh, bro, DP! Damn! Scrub, ass! Dette første to eller tre? Dette første to. Okay. Dette Lucius Semi. Ja. Der. Perfect. Alright. Ok, backdrawer har kommet til hjørnet her. Nice anti-air for Ark. Oi, oh, XDP! Gray dritlucky med Wake of DP'en der. Butt slam. Korn ut av situasjonen. Ja, vi ser her. Gray sitter på tre bars og ledrygger nå. Stor anti-air, omega damage. Får ingen super. Ingen super, nei. Cancel av det, men... Går det? Nei! Gray sier han har ikke lyst på de barna der. Jeg skulle på å si han kunne chip-heala på V-trigger akkurat, men nå kan han ikke det lenger. Nei. Åh, det så pro. Det fra reset, faktisk. Ja, jeg trodde det skulle funke. Nei. Ja, nei. Hun tar ikke det. Let's go, Zangief! Åh. Nei, altså, det skjer ikke. 8-2 matchup. Muligens. Åh, Kaiser Select, nå! Hva blir det? Hva kommer vi til å se her da? Bytteskin. Oh. Kanskje. Ja, ja. No more kappa. No more kappa. Få se da. Kan det være en annen karakter da? Oh. Det får vi Big Man? Oi, Gif. Big Gif? Her ser vi en dyp tankegang her. Ja. Det vel Gif, Honda eller muligens Blanka. Jeg tviler på Blanka. Det vel hovedsakelig Gif eller... Ja. Jeg tror det lenge siden Ark har spilt Gif, men vi får se. Kanskje han har en pocket Blanka, baby! Ja! Alright. Experience the wild. Vi får se da. Ja. Vi får se. Jeg ser noe skarell. Alright. Hvorfor kan jeg blanke av sine jævla moistens på Japan? Ja, det ditt problem, ass. Ikke spør meg I hvert fall. Ok. Altså, nice anti-air fra Gray for å starte. Checker hoppet. Dytter Ark mot hjørnet fra start. Gray har punishen på blanka-ballen, vet du. Det noen karakterer I spillet som kan punishe alle blanka-ballene. Jeg tror Cammy en av dem. Ja, det ser du. Urien kunne også, eller kan fortsette. Altså... Hei, Urien, hvem det? Ja, nei, det sant, han fisker. Det bra at det dere minner meg. Gode match-kunnskap om blanka. Ja. Han har spilt en match her før. Ja, han sa jo det. Gray har øvd seg på optimal punishes på nesten alle karakterer. Han vet. Ja, det ikke så veldig gøy for Blanka. Stagger pressure. Ark sitter på to bars. Jeg tror det dead, ass. Ja, snarere Gray combo. Han klarte det. He did it. GG's, Ark. Yeah. Da det Gray mot Stone Vessel. Rematch, bare på ordentlig denne gangen. Jeg kunne holdt med en. Ja, du har fått Reed'en nå, da. Reed'en? Så stresset jeg var, eller? Gray, 2-0.